Ja, du hadde rett. Høyttaleren slo seg på. Det en ære og glede for oss å få komme hit til helsekonferansen i dag. Vi skal fortelle om hvordan vi tilbyr gode lege- og sykepleietjenester til hjemmeboende pasienter i vår kommune. Jeg fastlege og har representert fastlegene i kommunens forbedringsteam. For tiden så jobber jeg en dag i uka som fastlege, og de andre dagene jobber jeg i en nyopprettet stilling som overlege på legevakten, og jeg også kommunens fastlegekontakt. Sandefjord kommune skal ha ros for å satse på ledelse av legeressursene. Jeg sykepleier og representerer hjemmesykepleien i kommunens forbedringsteam. Jeg avdelingsleder for en av kommunens 10 hjemmesykepleieavdelinger, og vår avdeling var pilot for innføring av helhetlig pasientforløp. Innlegget her i dag skal omhandle samarbeid mellom fastlege og hjemmesykepleie, helhetlig pasientforløp og forbedringsarbeid i kommunehelsetjenesten. Vi skal starte med et nytt eventyr. Det var en gang, for ikke så veldig lenge siden, en fastlege og mange ansatte i hjemmesykepleien. Fastlegens kontor og hjemmesykepleiens kontor var i samme bygning og i samme etasje. De møttes hver morgen ettermiddag i trappa, men de hilste aldri på hverandre. De kjente hverandre ikke. De forstyrret hverandre med telefoner, uavbrutt gjennom dagen. Fastlegen var fortvilet over at pasientene ble forstyrret midt i deres viktige historie, eller midt i undersøkelsen, gang på gang. Hjemmesykepleien var fortvilet over at helsesekretæren på legekontoret ikke ville sette telefonen direkte inn til legens kontor. Fastlegen ble lei av å se lista over alle telefoner som måtte tas mellom pasientene på kontoret. Og hjemmesykepleien ble lei av å vente på telefon fra fastlegen. Når fastlegen endelig ringte tilbake, var hjemmesykepleien allerede opptatt med en annen pasient. Legen følte på utilstrekkelighet når hun skulle si noe fornuftig om en pasient som det var lenge siden hun hadde sett. Vurderingene måtte gjøres ut fra hjemmesykepleierens observasjoner. Pasienten hadde jo ikke bedt om legetime, og fastlegen kunne ikke like godt aktivt innkalle pasienten, eller? Det ble så som så med å skrive ned det som ble sagt og hva som ble avtalt i telefonsamtalen. Fastlegen skrev ned sin versjon, og sykepleieren skrev ned sin versjon. I 2011 startet Sandefjord kommune prosjektet Multisyke eldre med finansiering fra Helsedirektoratet og Fylkesmannen i Vestfold. Prosjektet inkluderte hjemmeboende eldre over 70 år som hadde hjemmesykepleie minst en gang per uke, som hadde mer enn én kronisk sykdom og brukte minst 4 legemidler. En gang i året skulle kontaktsykepleieren møte hos fastlegen for gjennomgang av medisinsk behandling, legemidler og en videre behandlingsplan for pasienten. Fastlegene grudde seg til å bruke tid på å innføre nye rutiner. Og de fryktet at de skulle bruke for mye tid på møter om selvfølgeligheter. Sykepleierne grudde seg også. De var litt redde for ikke å forstå det fastlegen sa, dersom fastlegen skulle bruke et vanskelig medisinsk språk. Det ble laget en brosjyre, og prosjektet ble presentert i lunsjmøter på fastlegekontoret. Hjemmesykepleien kom da og viste seg fra sin beste side. Det var fokus på fag, og de var opptatt av å høre hva fastlegen mente, og hvordan dette kunne gjennomføres. Så bekymringene ble fort gjort til skamme. Det ble skapt et godt samarbeidsklima mellom fastlege og sykepleier. Det ble så mye enklere å se at den andre også hadde pasientens beste i fokus. I forbindelse med prosjektet Multisyke eldre fikk vi elektroniske meldinger, altså PLO-meldinger. Vi kunne da slippe å forstyrre hverandre med telefoner hele dagen, og vi hadde et prosjekt som gjorde det lettere for fastlegen å oppsøke og aktivt innkalle de sykeste pasientene i forkant av møte med kontaktsykepleier. Og så hadde vi et oppsummeringsmøte om disse PLO-meldingene i våren 2015, hvor vi møttes. Og etter det har fastlegen og hjemmesykepleien, som møttes i trappen hver morgen ettermiddag, begynt å hilse på hverandre. Snipp, snapp, snute. Så var alt lagt til rette for helhetlige, trygge og koordinerte pasientforløp. I 2014 fikk Sandefjord kommune anledning til å delta i et læringsnettverk om helhetlig pasientforløp. Det ble arrangert av KS og Kunnskapssenteret.
Det var KS sin erkjennelse at de måtte jobbe smartere i kommunene for å ta godt vare på den stadig voksende andelen innbyggere som har funksjonstap på grunn av sykdom og alder. Pasientforløp betyr å følge en pasient gjennom helsevesenet over tid. Begrepet pasientforløp blir også brukt om å sette helsehjelpen i system ved bruk av sjekklister, slik at muligheten for feil og mangler reduseres. Det viser seg at vi er svake på ansvarsoverføringer. Vi snakker her både om det medisinskfaglige ansvaret og det pleiefaglige ansvaret. En ansvarsoverføring kan for eksempel være når pasienten skrives ut fra sykehus til sykehjem eller rehabiliteringsavdeling. En ny ansvarsoverføring skjer når pasienten skrives ut fra sykehjem til hjemmet med hjemmesykepleie. En del pasienter skrives også direkte ut fra sykehus til hjemmet med hjemmesykepleie. Og i disse overgangene så skjer mange menneskelige feil. Feilbehandling og mangelfull behandling fører til unødvendig forverring av pasientens grunnlidelse, fører til reinnleggelser og noen ganger for tidlig død. Dette betyr lidelse som kunne vært unngått. Det jo ille nok i seg selv, men slike hendelser svekker også tilliten hos innbyggerne. Lav tillit til helsevesenet en selvforsterkende, destruktiv og kostnadsdrivende kraft. Den medfører en uformell omprioritering av ressursene ved å utløse unødvendige ekstraundersøkelser og innleggelser og et høyere omsorgsnivå enn nødvendig. I Sandefjord avdekket vi 4 risikoområder eller forbedringspunkter i forbindelse med ansvarsoverføringer. Det var manglende relevant og oppdaterte mål- og tiltaksplan for pasienten. Det var for lite pasientinvolvering i mål- og tiltaksplanen. Pasienten opplevde å bli for tidlig skrevet ut fra sykehuset, og pasientens helhetlige sykehistorie ble ikke synliggjort godt nok i overgangene mellom tjenestenivåene. Dette dreier seg om pasienter med langvarig sykdom, og det jo ikke bare én skrue løs, sånn som vi også hørte i forrige innlegg. Her har vi jo for eksempel hjerneslag, demens, hjertesvikt, diabetes, inkontinens, artrose eller smerter i skjelett, kols, kreft. Det viktig å være klar over at helsetjenesten i kommunen ikke kan sortere pasienten på diagnoser. Dette her jo et bilde av et puslespill, men innbyggerne kan ikke deles opp som puslespillbrikker. I kommunen bor du, og vi må ta deg for den du. Det som spennende, det at vi har et utall kombinasjoner av diagnoser og funksjonsnivå. Og i tillegg varierer funksjonsnivået over tid. Hjemmesykepleien har en rekke ulike ressurser å tilby. Både fagarbeidere og sykepleiere med og uten spesialkompetanse. Hos oss har vi spesialkompetanse innenfor kreft, kols, slag, sår, diabetes og demens. Vi har egen ergoterapeut og fysioterapeut i hjemmetjenesteavdelingene, og vi har tjenesten hjemmerehabilitering. Best hjemme ble startet i 2012. Det gjelder å gi rett kompetanse til rett pasient. Det her er sjekklista som vi bruker nå i hjemmesykepleien i Sandefjord kommune. Den inneholder viktige målepunkter og arbeidsoppgaver for hjemmesykepleien. Den sikrer at vi gir pasienten de riktige tjenestene og at vi bruker ressursene våre best mulig. Ønsker å trekke frem noen av punktene, blant annet at når en pasient kommer opp på tavla, så skal det en sykepleier innom pasienten i løpet av 3 virkedager. Vi skal sørge for at det blir bestilt en legetime hos fastlegen innen 2 uker. Vi skal gjennomføre hva viktig for deg-samtalen, der pasienten får muligheten til å si hva som viktig for vedkommende akkurat her og nå, og sette seg egne mål. Vi kartlegger funksjonsnivå sammen med pasienten, og vi har ernæringsscreening. Vi vurderer også om det skal tildeles tjenesten multisyke eldre, som vi snakket om tidligere. Multisyke eldre blitt en del av vår ordinære tjeneste. Innen 4 uker skal alle feltene være vurdert og utført, og pasienten skal sjekkes ut av lista. Vi opplever likevel, heldigvis, at mange pasienter blitt så selvhjulpende at de skrives ut av hjemmesykepleien før det har gått 4 uker. Og her sjekklisten til fastlegene. Det har vært viktig for oss å definere målgruppe og målsetting. Og jeg skal også trekke fram noen viktige punkter. Denne målsetting
er å bidra til trygghet, riktig medisinsk behandling og forebygge unødvendige forverringer. Og så er det dette her med å sikre informasjonsoverføring, at alle har forstått informasjonen på samme måte. Og at man lager en behandlingsplan og en tiltaksplan hvis pasienten blir dårligere. Og det siste punktet er at man sender en skriftlig melding tilbake til hjemmesykepleien om det man har blitt enige om. Her er noen av de 48 fastlegene i Sandefjord. Fastlegene har tatt inn over seg at dette er den sykeste pasientgruppa vi har på listene våre. Og det er veldig faglig interessant og meningsfylt å være medisinskfaglig ansvarlig for denne pasientgruppa. Når det sagt, så var det under utprøvingen av fastlegeordningen på 90-tallet ikke tatt høyde for at andelen hjemmeboende pasienter øker år for år. Jeg har spurt både Legeforeningen og Kunnskapssenteret om de har tall på hvor stor andelen var på slutten av 90-tallet sammenlignet med nå. Men det tallet har jeg ikke fått. Uansett så betyr denne økningen at fastlegene, som ikke har blitt særlig flere, må prioritere bort andre oppgaver. Det er fastlegens lodd å stå imot urealistiske forventninger til helsevesenet. Fastlegene opplever også at de ikke har kapasitet til å innfri helt realistiske forventninger. Og da er det lett å gå i en forsvarsposisjon. Og det hindrer utvikling. Ved å anerkjenne presset og arbeidsmengden, så blir det lettere å møtes. Og fastlegekorpset vil ingenting annet enn å jobbe smartere og gi helsehjelp til så mange som mulig av dem som trenger det. Senter for kvalitet i legekontor, som eies av Legeforeningen, er en viktig støttespiller for fastlegenes rolle i helhetlige pasientforløp, og vi får en presentasjon fra Skill senere i dag. Norsk forening for allmennmedisin utviklet 7 teser for allmennmedisin i 2001. Og en av disse er «Gi mest til dem som har størst behov». Og det er en forholdsvis enkel medisinsfaglig prioritering å arbeide med gode pasientforløp. Men da blir det mindre tid til annet legearbeid. Beslutningstagere og befolkningen for øvrig kan da oppleve, for dem kanskje, overraskende og noen ganger uønskede effekter av det. Det blir spennende å se hva det nyutnevnte prioriteringsrådet for primærhelsetjenesten kan levere på dette. Å drive forbedringsarbeid krever forbedringskompetanse. I Sandefjord kommune takker vi ja til å delta i læringsnettverket til KS og kunnskapssenteret. Vi har ikke utklært, men vi har lært nok til å ta sats og hoppe i det. Vi ville bli bedre på våre 4 risikoområder, og pasientforløpmetodikken har vært opptatt av å bevisstgjøre helsepersonellet om risikoen ved overgangene og bruke sjekklister i tillegg til pasientmedvirkning. Og for dere som lurer, ja, så er det Donate som vi har tatt bildet her. For hun er veldig flink til å hoppe i det. I læringsnettverket så opplevde vi en frigjørende og inspirerende tiltro til våre egne ressurser. Det var ingen som sa at vi skulle gjøre det på den eller den måten. Men vi skjønte jo at det var lurt å ta hensyn til de erfaringer som allerede er gjort. Vi hadde hverken tid eller evne til å finne opp alt på nytt. Og et læringsnettverk med mange kommuner ga oss mulighet til å herme etter hva de andre hadde gjort og lage det til vårt eget. Det er lett å skylde på at den ikke har tid til å innføre endringer. Poenget med endringen er nettopp at jobben skal bli lettere. Derfor var det viktig for oss å innføre helhetlig pasientforløp, ikke som et prosjekt, men innenfor ordinær drift. Det tar tid å innføre varig endringen i en organisasjon. Det har gått 2 år siden tavla kom opp på vaktrommet hjemmesykepleien. Det begynte med en whiteboard som nå har utviklet seg til den elektroniske sjekklista det så i stad. Men det er først nå den har blitt et naturlig arbeidsverktøy å forholde seg til for hele avdelingen. Jeg valgte å skolere 1 sykepleier først, deretter ble flere av primærkontaktene skolert. Det gjelder å starte med de som er motiverte for endring først. Etter hvert blir flere nysgjerrige og motiverte,
og så kommer etternølerne etterhvert når de ser at tiltakene fungerer. Vi har akkurat blitt ferdige med å bredde pasientforløpmetodikken til alle de andre avdelingene I hjemmesykepleien. Men de trenger også litt tid til at dette skal bli en naturlig del av hverdagen deres. Det tok også tid å bli vant til å kommunisere med elektroniske meldinger. Det har vært utfordrende å vite hva som ikke haster og hva som haster. Når det haster, skal vi ringe og ikke bruke PLO-meldinger til fastlegen. Det tok også litt tid å bli bevisst på at en elektronisk melding en del av pasientjournalen, slik at innholdet og formen må ta hensyn til dette. Vi har hatt flere runder med kompetanseheving, både blant sykepleiere og fagarbeidere. At pasienten ser dårlig ut, det holder ikke. Vi må kunne gjengi blodtrykk, puls, respirasjonsfrekvens, temperatur og hvordan huden kjennes ut. Og vi må kunne klare å beskrive funksjonsfallet og hvordan det har utviklet seg. Jeg synes vi har kommet langt, men vi ikke helt I mål. Forbedringsteamet har for eksempel ikke bestemt seg nå for hva slags målinger vi skal bruke fremover for å se at vi gjør det vi har blitt enige om å gjøre, eller for å se hvilke effekter vi får av den måten vi jobber på nå. Vi har også noen utfordringer med e-helse. Dette to bilder, nei, to karer som venter. Så jeg håper dere ser humoren I det, for hva venter de på? Ja, disse her venter jo på en kar som heter Godot. De vet ikke hvem han og de vet heller ikke hvorfor de venter. Så lenge de venter, kan de heller ikke foreta seg noe. Og både herr Godot og ventingen I seg selv kan bli et behagelig alibi for å ikke ta ansvar. I e-helsefeltet så venter vi også, vi har I hvert fall ventet lenge. Men her synes jeg vi skal skille på to grupper. Den ene gruppen sitter nok her og venter sammen med disse. På noe de ikke helt vet hva eller helt vet hva konsekvensen av Det kan hende det kan være noe som heter en innbygger en journal, eller IBMs Dr. Watson, det kan være helsesensorer, et eller annet elektronisk, som aller helst skal frigjøre uoverskuelige ressurser I helsevesenet. Kanskje flest ikke helsepersonell I den gruppa. I den andre gruppa så har vi helsepersonell som strever hver dag med manglende e-helse. Og vi har definert for lenge siden hva vi egentlig trenger. Det handler om konkrete og grunnleggende funksjoner. Jeg vil trekke fram I denne sammenhengen fire ting. Og det multidosemeldingen. Det at vi ikke har den på plass ennå, gjør at det den sykeste pasientgruppa som utsettes for flest legemiddelfeil fortsatt. Fastlegene ønsker seg en oppdatert informasjon om at kommunen har gitt pasientene deres kommunale tjenester. Og vi venter på PLO 2.0, som sorterer og gir mye bedre oversikt over disse elektroniske meldingene vi sender til hverandre. Og vi venter ikke minst på dialogmelding mellom fastlege og sykehuslege. Sykepleiefaglig og pleiefaglig kompetanse, sammen med fastlegens medisinske kompetanse, essensielt for å gi gode helsetjenester. Gode nok IKT-systemer understøtter denne samhandlingen, og når vi har dette på plass, så kan vi legge på all verdens kunnskapsbaserte retningslinjer og behandlingsanbefalinger og velferdsteknologi. Vi opplever at det har blitt mye lettere for oss å gi riktig helsehjelp til rett tid, og at flere pasienter gjenvinner funksjonen raskere. Vår påstand at kompetansesatt system gir robuste, virksomme og trygge tjenester. Jeg ønsker å avslutte med et bilde fra kommunens forbedringsteam. Takk for oppmerksomheten.